direction. Kameruller, det ruller. Ja. Nei. Ok. Hold kjeft! Hva er det noe gøy nå? Jævla homo. Suttekopp. Ynkelige homsepatruller. Jævla fitte. Så ja, du sier han for mye. Faen. Nei. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Du sier. Så den skien der? En fremtidig dame. Nei, altså, det kommer. Jeg er jo forlatt. Det er jo... Og vær så god.